Velkommen til denne del 8 av disse videobitene vi har om det som skjedde på Oscarsborg 9. april 1940. Vi ville jo aller helst hatt dere ute på borgen på omvisning, men i disse tider så må vi finne andre løsninger for hvordan vi kan fortelle om det. Nå er det jo 80 års markering ganske snart av det som skjedde der ute. I dag så er vi i båthavna i Drøbak, og her var det også noe som skjedde 9. april 1940. For her i båthavna så lå nemlig kranfartøy 2. Vi vet ikke nøyaktig hvordan den lå, vi vet ikke nøyaktig om båthavna så likedan ut heller på den tiden. Men kranfartøy 2 var da et lite fartøy som hadde en stor kran, slik at den kunne bruke den til å bistå ved utlegging av miner, ved torpedoøvingsskyting og den slags. Og det var også et fartøy som man brukte egentlig hele døgnet. De lå her på nattestid fordi at de hadde en lyskaster, slik at de kunne identifisere all skipstrafikk som gikk gjennom sundet her. Og på dagtid så ble det brukt godstrafikk til og fra de forskjellige stasjonene til festningen. Den natten til 9. april så lå de altså her, klar for å gjøre det nattoppdraget sitt. Og sjefen ombord, oversignaler Bakke, han bodde i Drøbak. En godt voksen mann han også, som mye av de andre offiserene her. Han var 62 år. Han var spesialistoffiser i marinen. Han ble da vekket nærmere 12 om natta 9. april og gitt ordre om å komme ombord og sette fulle vakter, i motsetning til de reduserte vaktene de hadde. Han fikk også melding om at det hadde vært uidentifiserte krigsskip i ytre Oslofjord, og han satte utkikk ombord slik at han kunne se det fortest mulig. På det tidspunktet så hadde ikke kranfartøy 2 bare i oppdrag å identifisere trafikk som gikk inn og ut. De måtte også erstatte de to litt større artillerilyskasterne i badeparken, på grunn av at de ikke hadde kraft akkurat 9. april 1940. Det skyldtes at de gikk på damp, og dampkjelene var under overhaling. Så dermed var dette den eneste lyskasteren som sto forut på kranfartøy 2, var den eneste lyskasteren festningen hadde. Når han så hadde satt vakt, så tok det litt tid før utkikken faktisk meldte at han kunne se skygger. Og da var disse skyggene han så på utsiden av Lemansbrygga, som er ca. 200 meter syd for oss her. Da gjorde de klar lyskasteren. Bakke ga ordre om å starte lyskasteren, og de begynte å lyse langs med det første fartøyet, som da var Blücher. Bakke identifiserte nok ikke, men han så at det var en tung krysser. Han lyste fram og tilbake på fartøyet, opp og ned, og etter hvert så kom jo fartøyet ut her og lå da bare en ca. 100 meter utenfor kranfartøy 2. På det tidspunktet så begynte Bakkes nedskommanderende å bli litt nervøs, så han sa det ikke på tide å slukke lyskasteren, og det var Bakke enig i. Så på det tidspunktet slukka de lyskasteren, og i samme øyeblikk som de slukka lyskasteren, så begynte beskytningen fra hovedbatteri på Oscarsborg, og det første skuddet traff denne krysseren. Disse fartøyene de skjøt tilbake umiddelbart, og de skjøt jo til alle kanter, slik at Bakke måtte gi ordre til at de skulle kaste seg i dekning, for det så ut som de skjøt rett ned mot kranfartøyet som lå her. Nå gikk de fleste av skuddene over, så ingen på kranfartøy 2 ble skadet.